Nå til Nasjonal transportplan, som regjeringen presenterte i dag. 1308 milliarder kroner skal brukes på veier, transport og samferdsel de neste 12 årene. Ja, flere store prosjekt blir droppet i Nasjonal transportplan, som mange forkorter til NTP. Regjeringen vil ikke satse på Hordfast, som ville blitt et ferjefritt samband mellom Stavanger og Bergen. Og reporter John Inge Johansen på ferjekaia Halhjem i Bjørnafjorden i Hordaland. På Vestlandet så finner vi både vinnere og tapere i denne transportplanen. Absolutt. Veien mellom Bergen og Voss, av enkelte omtalt som en dødsvei, av andre omtalt som en hyttevei, får i overkant av 38 milliarder for å bli en mye sikrere vei, som har vært rasutsatt i mange, mange år, og som er ganske trang, og hvor det er mye trafikk. Stad skipstunnel, der er det satt av penger, og veien inn mot Førde har fått penger. Men altså Bybanen i Bergen, der er det ingen penger å hente i Nasjonal transportplan, og her som jeg står, så kan vi risikere at denne fjorden bak her, hvor ferga går nå hvert 20. minutt, men alle har ønska at dette skulle være en fergefri forbindelse, den fører til splittelse i hele Vestland, og noen opplever det som et svik. Nei, jeg opplever dette som et svik mot Vestlandet, men også et svik mot Norge. Vi snakker jo om den eksportintensive delen av landet. Jeg frykter jo at vi ikke lenger snakker nummer to by 2050 hvis vi ikke får bygget Hordfast. Da snakker vi kanskje nummer tre og til og med nummer fire. Den ville koste nesten 40 milliarder kroner, og det synes ikke regjeringen vi har råd til. Vi velger å prioritere mange prosjekter rundt omkring i landet i stedet for en 2-3 gigaprosjekter. I Sunnhordland må de nå vente på å bli landfaste med regionhovedstaden Bergen. Det er de usikre på om de vil ta seg tid til. Konsekvensen for Vestlandet er jo at en deler landsdelen i to. Det skillet det kommer til å gå med Sandvikvåg og ferja over til Halhjem. Så vil nok kommunene der trekke sørover mot Stavanger, hvor Rogfast står åpent i 2033. Reaksjonene står i kontrast til jubelen i forrige uke, da ministeren kom med penger til vei og bane østover fra Bergen. Og det er et kjempedyrt prosjekt, og har mange i Vestland løfter fram som det aller viktigste for regionen. Er det ikke Vestlandet sjøl som har valgt dette? Det er slik at både Hordfast og K5 har stått på toppen av våre prioriteringslister, og det har man stått sammen om, og det har man stått sammen om i veldig mange år. Heller ikke bybane mot Åsane er det funnet penger til i NTP. Av de 1308 milliardene i Nasjonal transportplan skal 574 av disse milliardene gå til riksveiene. Regjeringen vil heller satse på å utbedre veier enn å bygge nytt, særlig med tanke på naturen og klima. Og som vi så, Hordfast er altså ute av planene. Bybanen i Bergen også, der skal det gås nye runder, men det blir derimot penger til raskere og sikrere vei- og jernbanetrasé mellom Arna og Stanghelle i Vestland, det som blir omtalt som K5, og som er Norges hittil største tunnelprosjekt. Prosjektet Ringeriksbanen, der målet var å kutte reisetiden med tog fra Oslo til Bergen med en time, blir ikke prioritert her. Det er heller ikke satt av penger for den såkalte Møreaksen på E39 mellom Ålesund og Molde, men regjeringen vil sette i gang delprosjekter i begge disse byene. Og når det gjelder E18 gjennom Bærum, så er veistrekningen forbi Sandvika ute av Nasjonal transportplan. 90 000 biler i døgnet, en av landets mest trafikerte veier. Her ved Sandvika i Bærum var planen å bygge en 3,6 km lang tunnel. Andre etappe for E18 Vestkorridoren. Men nå er prosjektet ute av Nasjonal transportplan. Vi som står her nå, vi hører jo nesten ikke hva dere spør om. Støy, støv, forurensning, det er en kjempeutfordring for 20 000 innbyggere som bor i rød zone. Ja, det er jo et kostbart prosjekt, og derfor så er det jo sånn at når vi skal prioritere, så må vi gjøre noen valg mellom hvilke prosjekter vi får plass til, og det vil jo være sånn at de som er opptatt av det prosjektet blir jo skuffet over det. Gigantprosjekter legges på vent, sier regjeringen. Mer penger skal gå til å vedlikeholde det vi allerede har. Ikke godt nok, sier opposisjonen. Vi trenger både å satse på bane og vei. Og her... Det gjør du jo. Ja, men ikke de prosjektene som er prioritert av Jernbanedirektoratet for eksempel. De ville ha en Ringeriksbane dersom det ble vekst. Nygård har lagt inn et annet prosjekt.
SV har en nøkkelrolle på Stortinget og liker dårlig at togsatsingen som ville forkorte reiseveien Oslo-Bergen med én time, er ute av NTP. Det regjeringen legger opp til nå er jo det verst tenkelige utfallet for oss i SV, nemlig at de skal bygge en firefelts motorvei gjennom veldig sårbar natur og ikke bygge bane. På denne siden av fjellet så har vi da valgt å skyve på baneprosjektet, men går i gang med veiprosjektet fordi at det er så stor utfordring med trafikal fremkommelighet på veien, pluss at den er trafikkfarlig og det er en del ulykker på den veien, ganske mange ulykker faktisk. Så det er en prioriteringssak.